Oi, akutten takke. Det var her inne jeg satt. Det var her du satt. Ja. Ja. Rart du har vært tilbake. Ja. Hei. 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 Det er fint. Ja. Ja, det går veldig bra. Ja, så fint. Så fint. Tilbake på skolen nå. Skolestart har gått som om det ikke skulle ha skjedd noe ulykke i sommer, så det er helt fantastisk. I sommer var vi på båttur utenfor Fredrikstad, og vi tok inn på en havn rett utenfor Fredrikstad på Skjærløy. Jenny var og kjøpte is og var på toppen av en trapp da hun satt seg ned på huk og mistet balansen og falt gjennom rekkeverket og 5 meter fritt fall rett i betongdekket. Det som skjedde da var at vi var selvfølgelig umiddelbart der hos henne, mannen min og de vi var sammen med og ringte til AMK. Vi fikk ambulanse fra Fredrikstad umiddelbart og legebil, og i tillegg så sendte de også anestesilege fra skvadron 330 på Rygge i bil, for de tenkte det ville gå fortest, og så kom også anestesilege med helikopter fra Lørenskog, og de la henne i respirator allerede på stedet og jobbet med henne sikkert en halvtime, 3 kvarter før de dro inn til Ullevål. Så kom de hit til Ullevål og landet på taket her og ble møtt av et stort traumeteam på kanskje 15 personer her nede som sto klare for å gi henne den hjelpen hun trengte. Så det som skjer her er jo at hun kommer inn med transporterende team som enten er luftambulansen eller ambulansetjenesten, og de avgir rapport om hva de har funnet, sett og hvordan det har forløpt. Forløpt underveis, og så overtar da traumeteamet her. Så det kan være stort eller lite team fra 8 til 15 personer, avhengig av hvor alvorlig vi tror skaden er. Det jeg har lyst til å si er at grunnen til at Jenny har klart seg, og at hun kunne begynne på skolen nå på mandag, det er at hun fikk livreddende hjelp allerede der hvor skaden skjedde. Det kom et helt sykehus ut til henne, og la henne i respirator allerede der, og hadde ikke det skjedd, så vet jeg ikke hvordan det ville gått. Og så kommer hun hit, og så får hun på Ullevål en sånn mottakelse av kompetanse og dedikerte folk som tok henne imot da, og ga henne ytterligere behandling. Og så kommer hun da til intensivavdelingen og til Terje, som fulgte henne opp på en helt sånn fantastisk måte, og ikke bare henne, men fulgte opp meg og Magnus og hjalp oss å stå i den helt forferdelige tida det var å vente på at hun skulle våkne. Så det er vi så veldig takknemlige for, og vi er takknemlige personlig, og så er vi er så utrolig imponert over den norske velferdsstaten vi har som kan gi våre barn dette. Da. Det er helt, helt utrolig. Jeg hadde snakket litt med Terje, så jeg visste at han hadde vært og reist i blant annet Malawi og jobbet på et sykehus der, og tenkte at det finnes vel ikke en bedre tid for å samle inn i hvert fall noen penger da, til et formål som kan gjøre at flere kan få noe av den samme hjelpen som våre barn får her i Norge. Henriette, du har fått inn ganske bra med penger, og det er jo i anledning din 40-årsdag at du ba om gaver på den måten. Hvor mye er kommet inn? Det er nesten 60 000 kroner, men det er jo en dråpe i et helt enormt hav. Men vi håper det kan gå til noen godt i hvert fall. Jeg tenker det er en stor dråpe, ja. Så Terje, det jeg lurer litt på er jo hva ville skjedd da hvis med et barn i Malawi som fikk tilsvarende skader som Jenny? Hvordan ville situasjonen vært da? Jeg er ikke redd, det ville vært ganske annerledes. Hvis vi starter helt fra skadestedet, så finnes det finnes ikke noe alarmsystem, nasjonalt alarmsystem som du kan ringe til. Så det blir de som kommer til, som ringer til sykehuset, og så finnes det veldig dårlig utviklet ambulansetjeneste. Så det blir ofte politiet som kommer først, eller laypeople, altså de som kommer til, som kjører til sykehus. Så det foregår ingen behandling
eller minimalt med behandling på skadestedet og under transport inn til sykehus. Også på sykehus er det da begrensede ressurser, både når det gjelder behandling og diagnostikk og utredning. Men hvilke konsekvenser får det da, for det barnet? Hvis du, ja, nei, i mange tilfeller så vil det jo dø før det kommer til sykehuset, hvis det er en alvorlig skade, for det kan ta 1, 2, 3, 4, 5, 6 timer, avhengig av hvor langt fra sykehuset det skjer. Ja, men Terje, hadde det ikke vært for korona, så skulle jeg gitt deg en kjempeklem. Fordi dette her har vært, ja, det har betydd all verden for oss. Hmm. Det er jo sånn, om ikke.